Om du er skada, så finnes det alltid noe du kan gjøre. For 4 uker siden så opererte albuen min. Jeg kan ikke begynne å bruke armen min før om 2 uker til. Men i mellomtiden så har jeg gjort alt mulig annet enn å bruke begge armene mine. Det finnes alltid mye jeg kan gjøre. Det finnes alltid mye dere kan gjøre. Jeg har trent boksing med en arm, jeg har løpt, syklet, kjørt styrketrening, alt uten å bruke min opererte arm. Jeg har ikke sittet hjemme og slappet av. Jeg har trent hver dag. Jeg trenger ikke å være helt skadefri for å dra på trening. Er du toppidrettsutøver, så er du alltid skadet en eller annen plass. Det handler egentlig bare om å finne løsninger. Uansett hvilken nivå du er på, så finnes det alltid noe du kan gjøre.